det ene fokuset er jo at vi håper vi får beholde flest mulig av spillerne her, så vi kan jobbe med det i mannskapet, for det er veldig givende og masse å bygge videre på, masse talent. Så det er viktig, og så er det, må vi ta, altså, i og med at du på en måte mistet Ole Martin og mistet Myggen, og det er liksom den klokskapen og den samlede kraften som de ofte utgjør, så må vi på en måte drive frem litt av det i gruppen vår, så vi kan fremstå bedre på de dårlige dagene. Ambisjoner da mot neste år? Det er jo litt tidlig å prate om det, men jeg føler at vi må bygge videre, så vi kommer oss ut i Europa på et eller annet tidspunkt, og nå er vi like under midten på tabellen, så vi bør vel helst være over midten når vi prater sammen om et år. Men før vi gjør det, trenger du forsterkninger, eller er du fornøyd med det laget du har per dags dato? Hvis vi får stille med samme mannskap når vi starter og slutter neste sesong, så har vi en utrolig god mulighet til å gjøre det bedre enn i år.